President. Endringer i lov om helligdager og helligdagsfred, så komiteen delt i sin innstilling, og jeg går ut ifra at enkelte parti vil redegjøre for sitt ståsted i denne saken. Dagens regelverk fører dessverre ikke til likhet for loven. Dagens unntak i loven virker konkurransevridende, og det er en unødvendig regulering av varehandel. En revisjon av lovverket for å åpne for søndagsåpne butikker vil gi mer fleksible tilpasninger, som naturlig vil variere med bransjetype, sted, lokale forhold osv. En åpning for mer fleksible tilpasninger tror ikke vi i Høyre vil innebære særlig store endringer i de åpningstidene som blir praktisert i varehandelen i dag. Det er positivt at Fremskrittspartiet har fremmet et sånt forslag. Det er stort engasjement knyttet til denne saken, og det er på høy tid at en endring av lovverket blir foretatt. Det viser ikke minst det unntaket som er i dag i lovgivningen, nemlig den såkalte Brustad-bua. Det er et unntak i dagens lovgivning som har vist seg å ikke gagne hverken forbruker eller næringer, slik det var ment. Det samme gjelder også unntaket for utsalgssteder som i det vesentlige selger blomster, planter og andre hageartikler. Et eksempel er fra gårsdagens VG, som viser hvor urettferdig dagens lovverk slår inn. I dag får du altså planter og hagemøbler hos Plantasjen på søndag. Men byggevarer til terrassen kan du ikke kjøpe. Politiet har etterforsket denne saken med Maxbo på Skedsmo og har konkludert med at de har brutt loven ved å selge hagevarer på søndager. Butikken Plantasjen ved siden av får selge de samme varene uten å bryte loven. Maxbo må betale 5 millioner kroner til statskassa for lovbruddet. Det var LO-forbundet Handel og Kontor som politianmeldte Maxbo. Ove Magnus Halkjær hos fagforeningen sier at han kan ha forståelse for at politiet ikke ønsker å bruke ressurser på saker som dette, men mener likevel at det er en konsekvens av at Stortinget har plassert regelverket i helligdagslovgivningen. Administrasjonsminister Rigmor Aasrud mener at lovverket er greit å forholde seg til for de aller fleste, og mener dermed at dagens system fungerer. Det mener ikke Høyre. Vi mener det er på høy tid å tilpasse det utdaterte regelverket i forhold til forbrukerhverdagen i 2012. Vi må ha et regelverk som tar hensyn til både forbrukere og ansatte. Dagens lov har gått ut på dato og har fått unntak som har gitt oss Brustad-bua og hagesentre som selger mye mer enn hagevarer. Dette er både tungvint for forbrukere og konkurransevridende for arbeidsgivere. Om du trenger matvarer, får du lov til å handle i en bu med lange køer, men ikke i en vanlig butikk. Unntatt når du er på hytta, for der får den vanlige butikken holde åpent. I tillegg til at det er ganske så meningsløst at politiet skal bruke sine svært få ressurser på sånne saker, så bør vi som politikere sørge for at det er likhet for loven. Det er det dessverre ikke med dagens lovverk. Det er viktig å ivareta arbeidstakernes rettigheter, samtidig som det foretas en liberalisering av åpningstidsbegrensninger. Høyre legger selvsagt til grunn at regjeringen vil følge utviklingen i kjølvannet av den endringen, og at de ansatte i handelsnæringen vil få ivaretatt sine behov for helse, miljø og sikkerhet innenfor de alminnelige regler som gjelder i arbeidsforhold i henhold til arbeidsmiljøloven. I innstillingen vi behandler i dag, så argumenterer regjeringspartiene for at åpningstidloven ikke kan liberaliseres, for de ansatte innen varehandelen skal ha mulighet til fritid som de kan dele med andre. Det samme skriver også statsråd Aasrud i sitt brev til komiteen. Høyre er opptatt av at ansatte må vernes mot økt press på søndager. Men hvorfor problematiserer ikke regjeringspartiene at ansatte på eksempelvis Plantasjen i dag kan jobbe på søndager, mens ansatte på Maxbo må vernes mot det samme? Eller hvorfor mener regjeringspartiene at det er helt greit at ansatte på en Brustad-bu kan jobbe på en søndag, men ikke i en butikk vegg i vegg som er over 100 kvadratmeter? Logikken i argumentasjonen er det vanskelig å forstå, ikke minst for forbrukerne. Det er vanskelig å se hvorfor regjeringspartiene ikke støtter et rettferdig lovgivning både for ansatte
og for aktørene. Jeg tar med dette opp Høyres forslag.